Velkommen til Smart Grid-laben. Bak oss her så ser vi det nyeste oppsettet her av et vannkraftverk. Vi ser her generatoren, for tiden uten rotor. Den blir dreven av en motor bak her, som i sanntid kan simulere brannveien og turbin i et kraftverk. Så kan vi også kjøre kraftverket her på variabel hastighet. Og da kan vi enten kjøre mot et nett som består av fysiske komponenter her i Smart Grid-laben, eller mot en nettemulator som vi har her, som for eksempel kan simulere det nordiske nettet i realtime, sånn at en kan se på hvordan kraftverket her interagerer med resten av det nordiske nettet. Vi driver også på å sette opp en virtuell kobling mellom Smart Grid-laben og vannkraftlaben, som gjør at en kan kjøre generatoren her i Smart Grid-laben på samme hastighet som generator og turbin i vannkraftlaben, og dermed ha muligheten til å se hvordan nettet påvirker det hydrauliske systemet, og hvordan turbin igjen påvirker nettet her i Smart Grid-laben. Velkommen til Vannkraftlaboratoriet. Her er den andre delen av eksperimentet. I Vannkraftlaboratoriet skal vi koble oss opp mot Smart Grid-laboratoriet, og det gjør vi ved en ombygging som pågår akkurat nå. Vi kobler også Francis-turbinen vår opp mot det som foregår i Smart Grid-laben, sånn at vi kan kjøre med variabel turtall på turbin. Tenk tanken at de simulerer et nett som faller ut, eller nett med store endringer. Et stort vindkraftverk, for eksempel Fosen, ramler ut av nettet. Hva skjer da? Jo, vi får i hvert fall en endring av frekvensen på nettet. Det vi spør oss om da, er hva skjer med turbin, og hvilke påkjenninger har den? Det kan vi gjøre i Vannkraftlaboratoriet. Den komponenten i kraftverket, eller i turbinen, som får størst belastning, er løphjulet. Og i løphjulet så er det de skoblene her som får størst utmatting. Det vi gjør da, vi kikker nærmere på hvordan belastningene med store lastendringer, eller store nettvariasjoner, påvirker da de svakeste elementene i selve løphjulet. Her står det en skovl som vi har instrumentert opp med en strekkelapp. Her kan vi faktisk måle konsekvensen av de endringene. Det vil være den ultimate testen av en kobling mellom Smart Grid-laben og vannkraftlaben, der vi virkelig kan se på hva konsekvensen av nettendringen er. Og så kan vi snu det litt på hodet. Hva hvis det skjer store endringer i vannveien på vannkraftlaboratoriet, eller på et kraftverk? Store svingninger i vannveien vil også føre til det samme. Og da er neste spørsmålet hvordan påvirker det nettet? Så da er vi tilbake til den andre siden av samme sak. Så vi tror da at Smart Grid-laben kan påføre oss, eller gi oss svaret på hvordan nettet kan kjøres, og vi kan gi svaret på hvordan et kraftverk kjøres dersom du får store vannsvingninger i selve tunnelene. For det vil ha konsekvenser begge veiene. Og for oss så vil selvfølgelig turbinen og løphjulsskovlene og deler i turbinen være i fokus, mens for de på Smart Grid-laben så vil det være generator, nett og hele elementene på den siden være i fokus. Men en kjempefin kobling mellom to komponenter som sitter tett sammen og vil ha følgekonsekvenser for hverandre. Det er forskningen vi skal drive fremover.